Styrkecamp på Mudo Ulsrud, uke 32 og uke 33. Da skal vi rett og slett introdusere barn, ungdom, 10-12 år, for tradisjonell styrketrening. Det kan høres litt voldsomt ut å introdusere barn for tradisjonell styrketrening, men vi støtter oss på en del prinsipper. Vi skal først lære bevegelsene, og så skal de mestre bevegelsene. Og hvis de får til de to tingene, så kanskje vi øker belastningen, og så skal vi forklare hvordan de eventuelt legger opp til progresjon over tid. Så det er ingen barn som blir utsatt for tung knebøy med stangen på ryggen og vakling og alt ser bare helt fælt ut. De skal rett og slett lære tradisjonell styrketrening på en fornuftig og god måte, fordi dette finner de ut av på egen hånd via sosiale medier, sant? Og de er nysgjerrige, og de har lyst til å finne ut av det og lære det. Og da har vi laget en god arena hvor de kan komme og lære det i praksis. Det blir en daglig treningsøkt, du får en frukt hver dag, og det blir mest mulig praksis, og ikke så mye teori. Det er styrkecamp.